Ok, er dere klar? Ja! Eva! Da skal vi gå innover der! Eva! Clea, hva er det du tar på? Nei, en brev! Hva er det du ser nå? Jeg ser to fader og søv. Sant. To fader. Hva er det der, Sondre? Ice cream! Hva er det du skal? Skal vi gå videre, da? Ja da! Huh?